Hei alle sammen, det er meg, Jenny. Jeg våknet nettopp, eller annerledes. Jeg sover aldri. Vi bare kjører på og ser hvordan dette her kommer til å gå. Så venter vi på bagasjen før vi skal sikkert. Ja, det gjør vi. Vi er på flyplassen i Krakow, nettopp landet og fått bagasjen vår. Og så ble vi nettopp hittet av en fyr som ville at vi skulle sitte på med taxien hans. Så, I guess that's what we're doing. Jeg vet ikke hva som skjer. Vi overlevde den taxi-turen. Nå har vi kommet fram. Jeg kan gi en liten tour. Her er gangen inn. Inn her, en seng og en sånn hammock. Det der kan gjøres om til en seng. Her er bar nummer to. Spisebord, TV. Her er kjøkkenet. Så går det an å gå opp denne trappen her. Jeg har ikke vært der oppe, jeg vet egentlig ikke. Det var en dobbel seng. Jeg vet ikke helt hva det er vi skal gjøre nå. Dette er sikkert et haunted sted. Ok, men vi ser hva vi finner på. Det er bare svært. En liters flaske. Ting er sånn mye mer billigere her. Og så har jeg lastet ned en app som heter valutakalkulatoren. Så det er mye enklere å finne ut hva ting koster i norske kroner. Nå leter vi etter et marked som vi skal gå og se på. Vi tenkte å spise litt grann. Vi var på det der markedet, det var veldig rart, kjennes jeg. Jeg tror mamma likte det veldig godt. Jeg må finne sted å kjøpe noen solbriller. Men Donald Duck er legit der borte. Nå skal vi gå til kjøpesenteret! Dette her er dag 2. I dag så skal vi til Auschwitz, og jeg kommer ikke til å vlogge det. Jeg tror egentlig bare at jeg tar opp kamera igjen når vi har kommet tilbake derifra. Vi kom tilbake for sånn en time siden, og så skal vi vel snart ut og spise. Og jeg har lakket neglene mine, de er blå. Vi skulle ut, og så skulle vi se litt, og så finne et sted å spise. Ja. Nå er vi endelig på vei til å gå og ete! Og så regner det, men det er fortsatt litt varmt. Vi er tilbake til der vi var i går, der med alle de markedgreiene. Nå er vi på vei til Starbucks for å kjøpe desserten vår der. Meg og pappa var de eneste som fikk navnet våre skrevet riktig inn. Hvis morfar hadde vært der, så hadde han klikket helt for meg alltid av navnet sitt med bindestrek. Jeg visste ikke at jeg så sånn ut. Å, herregud, jeg klarer ikke å holde kameraet mitt. Jeg tror jeg må sette det ned. Jeg burde kanskje ikke snakke ut. Ok, vi skal si god morgen i kor. 1, 2, 3. God morgen! Nå skal vi tilbake til det markedet. Vi har jo egentlig ikke noe særlig plan for i dag. Vi skal bare se. Jeg kommer helt sikkert til å få sånn cat eye solbrilleverke. Vi skal kjøpe is. Den. Den var kjempegod. Sånn det var det. Så skal jeg drikke vann og så is, og jeg skal ikke drikke isen da, men her er det. Nå er vi oppe ved slottet og ser. Veldig flott. Utsikten var litt kul da. Nå begynner det å regne, så nå skal vi tilbake til leiligheten. Vi har brukt den siste tiden på å shoppe. Den stunden siden jeg siste vlogger, men vi har bare gått rundt i butikker. Og nå venter vi egentlig bare på mat. Jeg har bestilt burger i dag også. Burger life. Nå er vi ferdig å handle, og nå er vi på vei hjem fra kjøpsenteret eller senteret eller whatever. Vi skal slappe av. Vi skal på froskebutikken og kjøpe iskaffe først. De selger ikke froske her, og de selger tydeligvis heller ikke iskaffe her. Takk, mamma. Jeg skulle ta ut klærne for å se på de og sånn, og så klarte jeg å kutte tommelen. Jeg kuttet tommelen min på prislappen på klærne. Shopping. Vi er på vei til saltgruvene. Vi får sove oss. Ja, jeg er egentlig ganske sulten. Vi er på en sånn kafé. Vi er langt under bakken, sånn 100 meter under bakken, og jeg spiser pommes frites. Jeg har skiftet klær, meg og Aksel er ute og tar bilder og litt sånn. Og vi tenkte å se etter godteri. En sånn liten Ben & Jerry's is koster 15 kroner. Gjett hvem som sovnet da. Og nå skal vi ut igjen. Nå begynte det å pøse regnet. Vi kjører sånn typisk mini-go-kart. Det er egentlig veldig gøy. Det er veldig typisk turistaktig da, men første halvdel så satt vi i en annen vogn, og da satt meg og Aksel bak oss. I'm looking so beautiful! Det regnte mer i stedet, så vi er jo heldige. Okay. Vi er jo heldige. Jeg tror jeg ser bedre ut om jeg strammer de her. Sånn. Vi tok en tur på butikken igjen, The Food Store, og hele veien bort hit så har jeg spilt Pokemon Go for å laste det ned igjen. Før hele kameraet mitt faller, så skal jeg bare si tusen takk for at dere så på. Ha det bra!